Velkommen til Viborg Rådhus. Hvis vi vender sådan lidt tilbage og ser på starten, ja, så var det sådan, at da vi havde udpeget vinderne af vores arkitektkonkurrence, Henning Larsen Arkitekt, som skulle tegne rådhuset, allerede da begyndte vi overvejelsen om, hvordan skal det her rådhus udsmykkes. Og efterhånden, som byggeriet det skred fremad, jamen der måtte vi konstatere, at det her det var et unikt kunstværk i sig selv. Specielt når man er inde i rummet, så vil man se, at rent æstetisk og arkitektonisk, der udstråler det rum her altså nogle værdier, som man ikke skal begynde at hamle op med. Vi besluttede så at udskrive en konkurrence mellem to kunstnere, som vi vidste favnede meget bredt. Dels som også kunne dække dels noget indendørs, dels noget udendørs, dels noget landskabsmæssigt osv. Og de to kunstnere, det blev så Jeppe Hein fra Danmark og i Tyskland, fordi han har studier i Tyskland. Og også den anden kunstner, som vi udpegede, det var så den norske kunstner Kjell Nuben. Det starter vel med, at vi fik en henvendelse, eller værkstedet, og jeg fik en henvendelse fra Henning Larsen Arkitekt om en invitation til at se på en eventuel udsmykning af Viborg Rådhus, sådan generelt. Og det kom i stand for halvandet år siden. Da vi første gang henvendte os til Kjeld, blev jeg meget overrasket, fordi jeg kom og sagde til ham, om han ville være med til at lave kunstværk til Viborg Kommune. Om han var med i en konkurrence. Og det var altså en konkurrence til op til 3 millioner. Det første Kjeld han sagde, det ville han ikke. Det var faktisk første gang, at jeg oplevede et afslag på en anden måde. Og da Kjeld så lidt senere forklarede mig, hvorfor han sagde nej, så gik det op for mig, at Kjeld som kunstner arbejder ud fra nogle kvaliteter. Og det han sagde i den forbindelse, det var, at det der er vigtigt for mig, det er ikke at få et arbejde. Det er at se, hvor er det, min kunst skal bruges. Og så være med til at udforme min kunst, så den passer til huset. På baggrund af det, så fik jeg da tilsendt både nogle modeller, og fik også tilsendt tegninger for at vurdere, om det var nogle ting, som var interessant at jobbe med. Og jeg fandt det da så pass interessant, at jeg leverte ind et sådan hvad skal man sige, sådan førudkast til en prækvalificering. Og på baggrund af den, så blev jeg da officielt inviteret til at levere ind et konkurrenceudkast, som blev leveret i september, 1. september i fjor. Her har de jo ikke taget høyde heller for eventuelle fuging, ikke sant? Nej. Altså, så alt det der bliver tilpasning på stedet. Ja, så det, jeg tror ikke vi klarer at placere, altså der måtte de jo have lagt ud fliserne. Det kan ikke. De blev stående så selvstændige. Ja. Det så vi så to flotte resultater på. Både Jeppe Heins og Kjell Nuben er to flotte, flotte produkter, som hver især ville kunne understøtte det, vi gerne ville have. Men det blev sådan, at det blev Kjelds. Huset som sådan fungerer og indvendigt som en fritstående skulptur, og at det var det at integrere noget kunst i den ville kanskje ikke være med på at underbygge arkitekturen, men kanskje heller at trække fokus væk fra arkitekturen. Så derfor faldt jeg ned på og brugte vel mest energi på at jobbe med det utendørsanlægget. Og da var det allerede defineret et bassin, et større vandbassin på en cirka 70 kvadrat. Og det var defineret også et parkområde, som så jeg fandt ud, at jeg ville prøve at samle de to områder. Hovedsageligt fordi at selve rådhuspladsen er jo en relativt hard flate, altså med mye stein, asfalt og den type materialer. Og jeg fandt da ud, at jeg ville prøve at bringe et slags humant aspekt ind i denne lidt øde eller store plads. Og etterhvert så var vel det ønske mit at prøve at skabe en forbindelseslinje med den
holdt på å si naturlig natur mot en slags artifisiell natur. Og på den måten så kom da tanken om disse trærne inn som binder både parken og plassen sammen da. Der er ingen tvivl om, at det samarbejde med Kjell Nuken har været meget, meget spændende hele vejen igennem. Det var det også med Jeppe Hein indtil, hvad skal man sige, at konkurrenceresultatet forelå. Men undervejs har vi haft en tæt samarbejde med begge kunstnere. Så må han se på det der. Jamen, det er bare sådan, at vi ved så nogenlunde, det er jo... men hvis den først kommer i morgen, der kommer og leverer den her hos os, eller leverer det endnu sted? Det kommer her med den. Det kommer her på pladsen, ja. Ja. Jamen der skulle jo det meste være i orden jo. Og for så vidt kunne begge kunstnere jo være med til at udsmykke det her. Men valget det blev jo i sidste ende Kjell Nuken. Fordi man fandt, at hans kunstværk bedst var med til at symbolisere det, vi gerne ville have omkring rådhuset. Noget jordnært, noget fast i form af nogle træer. Og nogle træer i forhold til også at signalere, at der er nogle menneskelige kvaliteter i det her hus. Nej, det er jo noget med, altså jeg har jo jobbet med ud fra en sådan en, hold på at sige, naturpreserveringstankegang, altså rundt emne som herbarium, altså det at tage vare på ting, og også træer som på en måde et slags gridmønster, som hvor du ser naturen igennem, og en slags sådan, kanskje en stengsel for det store udsyn. Og her var det jo, her er det jo veldig klare, definerte linjer, altså konstruktioner i selve byggeriet, og da å bringe inn en mer sånn, hva skal man si, løsluppen figurasjon, altså som bryter litt med disse linjene, altså som skaper mykhet og bevegelse. Det var jo det som var ønskepunktet, men hva det er med disse trærne, er jo på en måte en slags, i malerien og i det som jeg ellers holder på med, så er jo det en slags hjemstedsproblematikk, altså tilhørighet, ikke sant? Altså, fra gammelt så planter man et tre, et tuntre der hvor man bygde sin bolig, for eksempel. Så det handler jo veldig mye med tilhørighet, og det å høre til noen sted. Det, der er meget spændende ved Kjell Nukens kunstværk, det er, at for hver dag, man ser det, så ændrer kunstværk karakter. Og jeg har sådan ved flere lejligheder haft mange gæster heroppe, og her for nylig, der havde jeg nogle gæster, hvor iblandt der var en, fra, som stammer fra Afrika. Og lige pludselig siger hun til mig, jamen, de her skulpturer, de har jo menneskelige façon. Og jeg kiggede så på figuren igen, og kunne lige pludselig se, at der var mennesketræk ved den. Der er nogle af træerne, som, hvor det er meget tydeligt, at det er et menneske, der enten strækker armen op, eller peger i en bestemt retning, eller andet. Så i den henseende, så er det altså en levende skulptur. Det er en skulptur, som for mig at se, er med til at understøtte det, vi gerne vil, med også at sige, at her har vi et levende hus, her har vi et borgerhus, her har vi et sted, hvor der arbejder cirka 1000 mennesker. Og så er det vigtigt, at der også er noget smuk kunst omkring. Ja, altså vann er jo alltid et forsonende materiale å jobbe med, hvis man kan kalle det for det, men og vann gjør jo også til at ting endrer karakter hele tiden, altså speilingen endrer seg, her vil jo sånn sett være stille vann, men det vil jo alltid være en liten bevegelse på grunn av vind, og da vil jo et bilde som jeg har lavt da i bunnen av selve bassenget, det vil jo hele tiden være levende, altså ikke et statisk bilde. Og på samme måte så vil jo også vannet da føre til at det gir
speilingsreflekser fra disse trærne som står i selve bassenget. Så, men som sagt, vann er et veldig forsonende materiale å arbeide med. Sånn sett, så det er en det er takknemlig, selv om det er komplisert, så er det et takknemlig element. Det kretser jo rundt den samme problematikken, uansett om jeg jobber med maleri eller skulptur eller andre medier og sånne ting. Så det er jo, jeg henter jo, mine tanker henter jeg jo i det samme formspråket hele tiden, men altså vi gir det forskjellige, altså tredimensionale uttrykk eller todimensionale uttrykk, sånn sett. Nei, altså det er jo en omstendelig prosess å jobbe med disse skulpturene i den forstand, for dette er jo hele verket, eller totalverket, består jo av 24 enkelstående skulpturer, som alle sammen er da først montert i leire, og da modellert videre, altså bygd opp i leire, så modellert videre med. Og når jeg har vært fornøyd med leire, så har man jo da måttet ta en gipsavstøtning av dette, som igjen altså lavt en negativ form, som igjen måtte deles i tre deler på grunn av ovnkapasitet. Og hver av de delene igjen i nok tre deler, så har jo de da gått til støperiet, hvor de har blitt lavt en voksform av det, som igjen de har støpt ut i bronsje. Og så hele prosessen er jo blitt, holdt på å si, før det kommer som ferdig verk, så har det jo vært igjennom en lang prosess, altså teknisk prosess, som har involvert flere andre håndverksgrener enn de som vi besitter. Så noe av dette er jo da selvfølgelig gjort på mitt verksted, men ellers har det blitt gjort da på støperi eller på andre steder. Det er bare høytrykksspyler og sånne roterende lyse. Da går det veldig greit. Ellers er det, spesielt hvis de er kronglete, og disse kommer du jo til, vet du. Du kan komme inn med en jernstør, vet du. Ja, og så når det er ferdig, holder på å si ferdig støpt i deler, så skal jo dette da settes sammen og sisseleres. Og da mottar vi vel og fikk videre trærne som i, hva skal man kalle det, rå bronsje. Som da så igjen skal patineres og endres på i forhold til hvordan jeg ønsker at det skal fremstå til sist. Så det er liksom en lang prosess for å komme til det endelige resultatet. Det er ikke, når vi begynte på dette i februar, så fikk vi først se de første resultatene i slutten av juli. Nei, bronze, for det første så har det selvfølgelig en egen kvalitet, altså det er jo et materiale som hvor du på en måte får veldig mye igjen den opprinnelige følelsen av leire, altså det skjuler ingenting, og samtidig så er det et bestandig materiale som er jo selvfølgelig avhengig, det skal jo stå ute i all den tid, men det gir veldig flott tilbake for meg, det uttrykk eller det fingeravtrykket som jeg har satt på leire i sin tid, gjenspiller seg når det kommer frem i bronsje i det materialet. Flisene som vi har gjort i bassenget, de er jo da gjort i porselen. Og dette arbeidet da av flere årsaker, men mest utifra de kvalitetsmessige hensyn, så måtte vi gjøre det da i Holland i Den Haag, hvor de hadde verksteder som hadde
på en måte vært borte I den type prosesser før. Karl-Henning Pedersen sitt museet I Horsens er lavt blant annet der. Hele den runde veggen er lavt der. Så de hadde vist gjennom erfaring at de behersker sånne såpass store oppgaver, også utendørs oppgaver. Så den prosessen var jo at jeg kom ned til Holland og sammen med mine assistenter, og da ble hele dette arbeidet som man ser på I bassenget nå, det bestod av hvite fliser som behandlet som et eneste stort maleri. Because I thought it was a little bit more light in you this one. More light than this? Because that's the one we have now. Yes. Yeah. But I think it's more bright. It's more like we call bleu clair, ultramarine. But it's very related to this one. Yeah, only it a little is. Bit less coloring. Yeah. So. But, maybe we can find out. That's even more. This is a little bit more solid inside there. Det maleriet på en måte sånn sett var gjort, og jeg var fornøyd med, det, med den intensjonen jeg hadde hatt, og at det ble sånn som jeg trodde det skulle bli, så ble hver og en flis tatt ut av sin sammenheng igjen, og brent under 1300 grader for at vi da skal ha det bildet som kommer. Det blir også bildet framkalt for den farven som du maler med, som en form for glasurfarve. Den fremstår på en helt annen måte når jeg malte I Holland enn det som man ser nå. Men vi hadde jo en del prøvebrenninger, så jeg visste noenlunde hvor jeg var i koloritten. Da. Så det jo et 25 meter langt maleri I prinsippet. Med vann har vi jo med hell gjort før, blant annet på et større prosjekt I Norge I Husnes, og hvor vi lagde en ca. 60 meter store bassenger hvor man hadde sildrende eller rennende vann. Men da, det var gjort I en litt enklere fasong enn det som det gjort her. Her det litt mer komplekst, og så det også selvfølgelig større I omkrets og ganske andre vinkler som man måtte forholde seg til her enn det vi gjorde oppe. Men vi har gjort sånne prosjekter før hvor man har brukt altså, enten keramiske fliser eller porselensfliser og så inkorporert det med vann. Når du begynner på en såpass stor oppgave som dette her, så det jo mye logistikk altså, som skal gjennom, og det klart det jo noen ganger så man jo kanskje veldig glad for at man ikke vet så veldig mye når man starter. I løpet av et par-tre timer. Tar I imot dem her? Vi tar imot dem. Okay. Sånn, så, du har nøglerne til? Ja, men vi har også sikker parkering en annen sted. Så, okay. Så det
Så det eneste som vi har gjort som er tatt... Vi skulle levere dette på plassen 1. september, og vi leverte 30. august. Så sånn sett så har det jo gått etter planen. Og det var jo stor spenning når vi satte opp, spesielt om man har truffet med høyder. Altså, en ting å lave modellforsøk hjemme og definere høyder, men en annen ting er når du kommer ut på en stor plass sånn som dette her, som når vi kom her denne gangen, så var jo alt ryddet. Det var det ikke forrige gang, da var det masse maskiner her, og da virket ting også litt mindre. Du skrå igjen den der, så det ble jo 17 centimeter ekstra. Ja. Kan du måle ut også hvor den der sluken kommer i forhold til signaturen der borte? Ja, jeg har faktisk med det der. Ja. Ja, faktisk. Det er det. Sånn som jeg har sett det nå, og i denne uka som jeg har vært her for å sette det på plass, og så er jeg veldig godt fornøyd. Altså, jeg synes at det svarer til de intensjonene som jeg hadde når jeg startet på det. Men, så det har vært en spennende erfaring. Den gangen jeg begynte å arbeide med kunst, så var det jo relativt naturlig å reise for oss, å reise til Danmark eller reise sydover. Vel så naturlig som å reise østover mot Oslo eller Sverige. Men jeg har jo gjort ting i veldig mange land, men Danmark har jo... Jeg har jo både arbeidet her i mange år med forskjellige verksteder, og også selvfølgelig stilt ut her i en 20-25 år. Så det har vært nok så naturlig egentlig Og det er vel også en av grunnene til at jeg også blir invitert på en konkurranse i Danmark. Altså at man på en måte har en kjennskap til hva jeg står for, eller hva jeg har gjort før også. Men akkurat nå arbeider vi med en oppgave i Holland, så det er et landegrens som må vi på en måte ofte se vekk fra. Nei, altså det er jo... selvfølgelig, nå står kunstverk her for så vidt sånn sett og snakker for seg selv. Og det begynner jo for så vidt sånn sett først å leve sitt ordentlige liv i møte med de som skal bruke det, eller de som skal se på det. Og det kan jo godt. Den er jo aldri sånn helt tilhenger til at man bruker bare to begreper på det og tenker på kunst som man kan li eller ikke li. At det kan vekke diskusjon er jo interessant, for det skaper jo en dialog. At det også kan både irritere og begeistre, er jo en del av kunstverkets iboende vesen. Den 12. september 2011, kl. 8 om morgenen, der rykker der 924 medarbejdere ind i det nye rådhus. Og der var mange medarbejdere, der havde kommentarer, ikke mindst til selve huset, men også i forhold til det kunst, som nu var placeret her. Der er ingen tvivl om, at huset her har en levetid på mange, mange år. Måske mange hundrede år. Vi ved også, at det kunstværk, som Kjeld har lavet her, det har også lige så mange leveår. Bronze er jo et fantastisk stærkt materiale. Og det, der er vores håb, det er også, at vores gæster her ved den officielle indvielse, de vil synes, at der er skabt en helhed. Rammen er på plads omkring bygningen. Omgivelserne herunder Kjelds kunst understøtter også husets æstetik, og den understøtter også husets arkitektur.